Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til denne digitale gudstjenesten fra Nordkirken i Grimstad. Det er underlige dager vi lever i. Vi har ikke anledning til å samles til gudstjenester. Vi kan ikke samles på arrangementer av ulikt slag. Og i hverdagen så går vi nå i bue rundt hverandre. Kanskje noen av dere har plukket opp noen få trygge venner som dere tør å være sammen med, mens andre forsøker vi helst å unngå. Noen sier at det er bare de eldste blant oss som kan huske noe lignende. De som fortsatt kan huske krigen. Og det er nok riktig. Noen av de hadde nok slike erfaringer. Men jeg har tenkt på i denne situasjonen, jeg har tenkt på de som har kommet til landet vårt som flyktninger og asylsøkere. Jeg har tenkt på at det vi opplever nå, det vi kjenner på, hvis en kjenner litt på usikkerhet, frykt, fortvilelse, dette er bare en ørliten flik av det som enkelte av disse har opplevd. Det som disse bærer med seg av livserfaring. Jeg hadde bare lyst til å nevne det, forhåpentligvis til ettertanke, for det er fort gjort av å bli nærsynt i situasjoner som dette. Det er begrenset hva den enkelte av oss kan gjøre for å løse de utfordringer som verden står overfor. Men vi kan følge de lover og råd som myndighetene kommer med. Slik kan vi ta vårt ansvar. Og vi kan holde kontakt med hverandre. Det mangler jo ikke på telefoner, sosiale medier. Dette er det jo flust av. Og så kan vi legge denne situasjonen framfor Gud i bønn. På hvert vårt sted. Der vi befinner oss. Vi kan be for de som er syke. For de som kjenner på maktesløshet, usikkerhet eller frykt. Vi kan be om kraft og styrke i hverdagen til helsepersonell og andre som sitter med samfunnskritiske oppgaver. Og vi kan be om visdom og innsikt til våre myndigheter og til de som har ansvar i samfunnet. I dag skulle det vært en festdag i kirka vår og i kirkene rundt omkring i verden. Det er Maria budskapsdag. Men så får det være slik da, i dag, at vi ikke møter Gud som en del av et stort fellesskap, men alene i våre hjem der vi er. Det var forresten slik Maria møtte engelen da hun fikk utfordringen til å ta imot Jesus i eget liv. Dagens prekentekst står skrevet hos evangelisten Lukas i det første kapitlet. Men da Elisabeth var i sjette måned, ble engelen Gabriel sendt fra Gud til en by i Galilea som het Nazaret, til en jomfru som var lovet bort til Josef, en mann av Davids ett. Jomfruens navn var Maria. Engelen kom til henne og sa, «Vær hilset, du som har fått nåde. Herren er med deg.» Hun ble forskrekket over engelens ord og undret seg over hva denne hilsenen skulle bety. Men engelen sa til henne, «Frykt ikke, Maria, for du har funnet nåde hos Gud. Hør, du skal bli med barn og føde en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus. Han skal være stor og kalles den høyeste sønn, og Herren Gud skal gi ham hans fars Davids trone. Han skal være konge over Jakobs hus til evig tid. Det skal ikke være ende på hans kongedømme.» Maria sa til engelen, «Hvordan skal dette kunne skje når jeg ikke har vært sammen med noen mann?» Engelen svarte, «Den hellige ånd skal komme over deg, og den høyestes kraft skal overskygge deg. Derfor skal barnet som blir født være hellig og kalles Guds sønn. Og hør, din slektning Elisabeth venter en sønn hun også på sine gamle dager. Hun som de sa ikke kunne få barn er allerede i sjette måned, for ingenting er umulig for Gud.» Da sa Maria, «Se, jeg er Herrens tjenerinne. La det skje med meg som du har sagt.» Så forlot engelen henne. Slik lyder Herrens ord. Jeg tenkte at vi i dag skulle starte i Nazaret. Jeg har hatt den gleden av å være der noen ganger i forbindelse med turer til Israel. Nazaret, det ligger oppe i fjellene nord i Israel. I dag er det vel en 70-80 000 innbyggere der. Det var nok betydelig mindre den gangen som Maria
vokste opp uten at jeg tør gjette på hvor mange som var der da. Det mest iøynefallende når du kommer kjørende inn til Nazaret fra østsida, den store kirka som ligger midt i byen. Den ikke så gammel. Det ikke vanskelig å se når du kommer inn til den, at den forholdsvis nybygd. Men det har vært kirker på dette stedet lenge. I alle fall helt tilbake igjen til 400-tallet, sier de som kan sånne ting. Men den kirka som står der nå, den fra 1969. Bebudelseskirka heter den. Og den skal etter sigende være Midtøstens største kirke. Kirka i flere etasjer, og så det en stor åpning i midten, så at du kan stå i første etasje eller andre etasje, og så kan du se ned mot denne hula som ligger i underetasjen. Og ifølge tradisjonen var det i den hula som da var et bosted, at Maria holdt til da hun fikk besøk av engelen Gabriel. Noe av det som en legger merke til når en går rundt i bebudelseskirka, enten en nå går rundt inne i selve kirkebygningen, eller en tar seg rundt på utsida, det sånn søylegang-lignende rundt hele kirka. Noe av det som en legger merke til, og som i øynefallene, alle maleriene. Det mange malerier der, og de henger side om side overalt, inne og ute, og alle sammen har samme motiv. Det bilder av Maria og Jesus, eller Madonna og barn om du vil. Dette malerier som kommer fra hele verden. Det bilder fra Afrika, det bilder fra Asia, det bilder fra Amerika, det bilder fra Europa. Hvorvidt det noen fra Australia, jeg ikke sikker på, for det har jeg ikke lagt merke til, men det som er fascinerende, hvis man kan bruke et sånt uttrykk, at alt etter hvilket land disse maleriene kommer fra, og hvilket land de laget i, så ser Maria og Jesus barnet forskjellig ut. I bildene fra Afrika Jesus mye mørkere i huden enn i bildene fra Europa. Og i maleriene fra Øst-Asia så kan vi se at Jesus har klare østlige trekk. Og på samme måte så ser vi at klesdrakta skifter alt etter hvilket land maleriene laget i. Så kan vi jo reflektere litt over det. At når Gud blir menneske, så kommer han for å møte alle. Hver enkelt av oss, uansett hvem vi er, uansett hvor vi bor, for han ble en av oss. Over det store inngangspartiet til kirka ute, så står det med store bokstaver. Det er en setning som strekker seg over omtrent hele veggen der inngangsdøra er. Der står det slik, verbum caro factum est, et habitavit in nobis, står det. Det er ikke sikkert at alle er like støe i latin, men det står altså «Ordet ble kjød og tok bolig iblant oss». Der i Nazaret, der ble ordet kjød, der ble ordet menneske og tok bolig iblant oss. Det jo noe som kan gi grunn til refleksjon, at dette står i Nazaret, og ikke i Betlehem, for han ble jo født i Betlehem. Men det forteller oss kanskje noe om hvordan vi bør tenke om livets begynnelse. Det begynte i Nazaret. Stakkars Maria. Det kommer en engel, og han sier, du skal bli med barn. Du skal føde en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus. Snakk om konkret måte å ta imot Jesus på. Men jeg tenker altså, stakkars Maria, for hva betydde dette? Og hva ville folk si? Familie, venner, naboer, når dette ble kjent? Stakkars Maria, jeg tørna helt for henne. Og tror at det barnet som skal bli født, at det Guds sønn. Snakk om å være lettlurt. Jeg tenker, det ville vært fullt forståelig om Maria hadde sagt som så at takk for tilliten, Gud, men nei takk. Jeg ugift. Jeg bare 14-15 år. Jeg forlova. Dette orker ikke.
Det jo ingen som kommer til å tro på dette, Gud. Nei, takk. Men det var ikke Marias svar. Selv om det kanskje ville vært fullt forståelig, tenker jeg. Det Maria svarer er, «Jeg er Herrens tjenerinne. La det skje med meg som du har sagt.» I disse dager som vi ikke kan samles i kirkene til gudstjeneste, så kan vi heller ikke samles til nattvær. For mange er dette et stort savn. For nettopp nattværen er jo en liten flik av det som Maria opplevde. I nattværen rekkes Jesus fram til oss. Kom, for alt er ferdig. Du har funnet nåde hos Gud. Dette er nattværens utfordring og budskap. Og når vi tar imot nattværen, så lyder ordene, dette er Jesu legeme. Dette er Jesu blod. Og på den måten kan vi på en synlig måte ta imot Jesus inn i våre egne liv. Tilbake til bildene på veggene i bebudelseskirka i Nazaret. Mange bilder, ulikt uttrykk, men samme motiv. Ordet som ble menneske og tok bolig iblant oss. Han som kom for å frelse verden, enten vi snakker om jøder eller hedninger, om vi snakker om afrikanere, asiater eller europeere. Han kom først til Maria. Og så rekkes han fram for oss, kom for alt er ferdig. Han vil være vår frelser, han ønsker å ta bolig i våre liv og i vår hverdag. Om vi ikke kan samles til nattvær, så utfordrer søndagens tekst oss i dag til å svare som Maria. Jeg er Herrens tjenerinne. Jeg er Herrens tjener. La det skje med meg som du har sagt. La oss be. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg sin fred.